For de aller fleste er Norge et godt land å bo i. Det betyr ikke at vi ikke kan bli bedre. Fortsatt står 40 000 unge under 25 år utenfor arbeidslivet. Det betyr at det er 40 000 unge som har satt drømmene sine på vent. Samtidig opplever alt for mange at byråkratiet er for stort. Ting tar tid er dessverre det svaret man får høre hver gang noe burde skje. Enten det er en søknad om å få bygge hytte, eller å starte en ungdomsbedrift. Eller dersom det er snakk om den veien som egentlig skulle vært ferdigbygget for lenge siden. For å finne løsningen på de her problemene, trenger vi noen som kan tenke annerledes. Vi trenger noen som ønsker å gjøre samfunnet bedre for dem som bor i det. Vi trenger deg. I Unge Høyre kjemper vi hver dag for at hverdagen skal bli enklere, og at det skal være mulig å lykkes. Som medlem i Unge Høyre kan du være med på å påvirke den politikken vi fører i Norge hver eneste dag. Som ungdomspartiet til statsministeren har vi en enestående mulighet til å endre Norge til det bedre. I Unge Høyre kommer du til å få være med på sommerleir på HV, med fotballturneringer, bading og kule foredrag. Du kommer til å lære å tale foran forsamlinger, eie andre i diskusjoner, og kanskje, en dag, kan du være med på å forme livene til norske innbyggere som folkevalgt i et bystyre eller et kommunestyre. Så ikke nøl, bli medlem i Unge Høyre i dag. Sammen skal vi kjempe for en bedre hverdag for dem som bor i dette landet, og for at de gode sakene vinner gjennom.